Hei og velkommen til Et ord fra Jerusalem, programmet fra Internasjonale Kristne Ambassade i Jerusalem. Jeg heter Dag Øyvind Juliussen. I dagens program skal du få høre fortsettelsen av talen som Stephen Corey holdt under vår sommerkonferanse i Kristiansand. Stephen Corey, han arabisk pastor i både Betlehem og Jerusalem. Han blir tolket av Erik Jensen. That's when I started to understand Det var da jeg begynte å forstå the importance viktigheten of having a fellowship. av å ha et fellesskap. I always tell people, Jeg sier alltid til folk, my life began mitt liv det begynte at age 16. at 8-16? 16. Ja, ved 16 års alder. Here's what happened to me at age 16. Det som skjedde meg når jeg ble 16 nemlig. You see, I grew up all my life Jeg vokste jo opp hele livet being called son of a traitor. og hadde kallenavnet sønn av en forræder. Why a traitor? Hvorfor forræder? Because my father was known to be a man that loves his neighbors, the Jewish people. Jo, fordi faren min var kjent for en som elsket det jødiske folk, som var I fin. also grew up being called Og jeg ble også kalt son for of an infidel. sønn av en uren. Why an infidel? Hvorfor en uren? Because we believe that God became flesh. For vi trodde nemlig at Gud ble kjød. These are the names I grew up being called. Dette var navn som jeg hadde som på en måte kallenavn eller mobbenavn. Not easy to be called these names in school. Det er ikke lett å få disse navnene på seg når du går på skole. But at age 16, Men når jeg er 16 års alder, a young man came to our church from the Muslim background, så var det en ung mann som kom til vår kirke fra muslimsk wanted to bakgrunn. learn about Jesus. Han ville lære seg om Jesus. For a couple of weeks, I discipled him. I noen uker så hadde jeg han som en disippel. After 2.5 weeks, he disappeared. Men plutselig etter 2,5 uker så forsvant han. I can't go to his house Jeg kan ikke gå til hans to hus see why he stopped coming. for å finne ut hvorfor han hadde sluttet å Because komme. if I do, then people know that something's wrong because I'm a Christian, he's a Muslim. For hvis jeg hadde gått dit, så hadde han blitt avslørt. Jeg hadde skjønt at jeg er en kristen, han er muslim, og det er et eller annet I galt. couldn't call him either. Så jeg kunne heller ikke ringe ham, So I began to pray. så da begynte jeg å be. I said, Lord, I hope he's okay. Jeg sa, Gud, jeg håper han har det greit. I thought in my mind Jeg tenkte med meg selv that one, I was a bad teacher, that's why he never came back. at kanskje jeg var en dårlig lærer, så at det var derfor han ikke kom igjen. The second reason Den andre grunnen jeg tenkte, is he possibly could be a spy. det er mulig han var en spion. I began to pray for him. Så jeg begynte å be for ham. You see, during our 2-week Bible study, I gave him an Arabic Bible. Under vårt 2 ukers bibelstudie så ga han en arabisk bibel. I wrote my name on front of the Bible. Og så skrev jeg navnet mitt foran i He bibelen. took the Bible with him. Han tok den med seg, His mom found his Bible, og så fant hans mor bibelen. and she gave it to his uncles. Ga det til hans onkler. His uncles Yes. were radical extremists in the community. Hans onkler var radikale, ekstreme i In samfunnet a vårt. community outside Bethlehem. I dette samfunnet som var rett utenfor His Betlehem. mom thought she was helping her son by having him be taught by his uncles. Hans mor trodde at hun ville hjelpe sin sønn ved at han ble undervist av sine onkler nå. But the mom didn't realize that she's putting her son's life in danger. Men hun forstod ikke at hun satte sin sønns liv i stor fare på grunn av det For hun gjorde. 3 days, I 3 døgn, every 2-3 hours, hver annet og tredje time, his uncles would come into his bedroom. så kom hans onkler inn i hans soverom. They unwind a metal hanger. Eh, A metal hanger. aha. They unwind it for every 2 or 3 hours. They'd come into his room. They'd beat him up over and over again. De hadde en sånn metallkleshenger som de hadde åpnet opp, og så slo de han jevnlig da, hver Deny andre og tredje time Jesus. med dette her. Deny Og Jesus. sa, fornekt Jesus, fornekt You're Jesus. disgracing the honor. You're disgracing the family. Du fornedrer vår familie, du er en vanære for vår familie. Not one single time Men ikke en eneste gang did he deny Jesus. fornektet han Jesus Kristus. Deny Jesus, they kept telling De sa, fornekt Jesus! He kept telling them, Jesus changed me. Men han kunne ikke få si Jesus at Jesus har changed me. forandret meg. Jesus changed me. Jesus forandret meg, sa han. His uncle said that we'll leave him alone for now. If he talks in the public, we'll say he's been brainwashed. Og så sa de at vi får la han være i fred nå, men hvis han snakker offentlig noe sted, så sier vi bare at han har blitt hjernevasket. His uncle said that we need to go after the people that are teaching them. Og så bestemte de seg, vi må forfølge de som har undervist ham i stedet, som har ødelagt ham på en They måte. found my name in the Bible that I gave him. Og så fant de mitt navn i Bibelen jeg hadde gitt ham. You have to understand, all this is happening. I did not know it was happening. Du må forstå at alt dette her skjer jo uten min kunnskap om det. I was walking down the church street Jeg går nedover en kirkevei, in på our, vei til kirken. in our mother church in Bethlehem. Dette er til moderkirken vår i Betlehem. And I remember one guy come to me and say, "Are you Stephen?" Og så kommer en kar bort til meg og sier, er du Steven? I said, "Yes." Ja, sa jeg. All of a sudden, I feel something burning in the back of my head. Helt plutselig så kjenner jeg en brennende smerte i bakhodet mitt.
It happened so quickly. Det var så raskt det skjedde. I went like this. Og så gjorde jeg sånn. I felt something burn. Følte noe som brant, And I brennende looked at the smerte. palm of my Og hand, så jeg på hånda mi. and there was blood. Der var det blod. I remember I was attacked by 7 men. Og jeg ble angrepet av 7 menn Put me to the ground. som dro meg ned på bakken. They had thick metal chains in their hands. De hadde tykke metallkjettinger i hendene sine. Wood sticks. Og de hadde trekøller. They put me to the ground. De la meg i bakken Began to beat me over and over og and begynte over å slå again. meg gang på gang på gang. Everything happened so quickly. Det skjedde så plutselig. I said in my mind, Lord, if you get me through this, Og jeg sa, Herre, får du meg gjennom dette, I will love you even more. så vil jeg elske deg enda mer. That is what went through my mind. Det var det som gikk gjennom hodet When I mitt. said that sentence, Og når jeg sa den setningen, Lord, if you get me through this, Herre, får du meg gjennom I will dette, love you even så more. vil jeg elske deg enda mer. I felt a white blanket cover my body. Så kjente jeg akkurat som et teppe som dekket kroppen min. It reminded me of the Psalms where it says, even if I lay my bed in the pit of hell, thou art there with me also. Det handler om dette her. Selv om jeg går i dødsskyggens dal, så vil du være med meg der også. I felt closer to God Jeg følte meg nærmere Gud than I ever was enn noensinne før. while being beat to the ground for him. Mens jeg ble slått til bakken for I hans felt skyld, closer to Jesus than så I ever had. følte jeg meg nærmere Jesus I enn tell noensinne. people Og jeg sier til I mennesker, came alive jeg ble levende after that beating. etter jeg hadde fått den It omgangen made med me juling. realize how much I love Det Jesus. fikk meg til å innse hvor mye jeg elsker Jesus. It made me realize Det fikk meg til å forstå that I need to do more for him. at jeg vil gjøre enda mer for ham. They picked me up and shoved me in a trash can. De plukket meg opp av bakken og heiv meg ned i søpla. See, those 7 men were trying to break me. Og disse 7 mennene, de prøvde å knekke meg. But all they did is they built me. Men alt det de gjorde var å bygge meg. They made me a better lover of Jesus. De fikk meg til å bli en som elsker Jesus enda bedre. I tell people, Og jeg sier til mennesker, if it wasn't for that beating, om det ikke hadde vært for den omgangen med juling, I don't think I would be here today standing. så vet jeg ikke om jeg hadde stått her i dag. It made me want to do more for Jesus. Det fikk meg til å ville gjøre mer for It made me want to Jesus. fight more for Jesus. God the Kjempe mer for glory. Jesus. Hallelujah. Til ære for Gud. It made me want to fight more for Jeg ville Jesus. kjempe mer for Jesus. All this Alt dette made me realize another thing. fikk meg til å innse en annen ting. That I and the Jewish people At både jeg og det jødiske folk, have a common enemy. vi har en felles fiende. It was no longer me, Det var ikke lenger meg, a Christian Arab, en kristen araber, with the other Arabs med de andre araberne, looking at the Jewish people as the enemy. som så på det jødiske It folk was som not like fiende. that anymore. Det var ikke sånn like Now it was lenger. different. Nå var det annerledes. Now Nå var det jeg and the Jewish people og det jødiske folk. had a common enemy. Vi hadde en felles fiende. The common enemy Og den felles fienden might accept me as an Arab Christian ville kanskje akseptere meg som arabisk kristen temporarily, imidlertidig. for the meantime, Sånn i mellomtiden. until one obstacle is out of the way. Det var liksom ett hinder som ut That av veien. obstacle is Israel. Dette hindret, det var When Israel. Israel's out of the equation, Når Israel er ute av selve legningen, then I move up in the agenda. da kommer jeg litt høyere opp på agendaen på en måte. Not a day goes by Og så går det en dag when videre. I don't tell my father, my wife, and kids that I love them. Jeg sa til min far og mine barn at jeg elsket dem. Because every day, For jeg sa, hver dag, for me, for meg, is a reality det er realitet. that it could be my last day. At det kan være min siste dag. You see, when I minister in Israel, Når jeg tjenestegjør i Israel, I go to hostile areas. så går jeg til fiendtlige områder. I go to places like Gaza. Jeg går til steder som I Gaza. was in Gaza just a little bit over 8 days ago. I Jeg was var in i Gaza, Gaza bare for 8 dager siden. preaching and teaching in Gaza. Og forkynte og prekte i Gaza. I go on a regular basis. I go to Jenin, Regelmessig går jeg til Jenin. the campground Dette er selve leirstedet for freedom fighting and terrorist organization for groups, frihetskjemperne og I go in terroristorganisasjonene. there. Jeg reiser dit to share the message of Jesus. for å dele budskapet om To Jesus. share the message Og dele det budskapet of the God of Abraham, Isaac, and Jacob. om Abraham, Isak og Jakobs Gud. Why do I go? Hvorfor gjør jeg Because dette? I believe there is hope. Fordi jeg tror det er håp. There's hope for the Arab people. Det er håp for det arabiske There's folk. hope for the Muslim Det people. er håp for det muslimske That folk. if I show them love, Og hvis jeg viser kjærlighet, then they can see the Jewish Jesus that I så love. kan de se den jødiske Jesus If I jeg can show elsker. them love, Og jeg kan vise dem they can kjærlighet. see the God of Abraham, Isaac, and Så kan Jacob. de se Abraham, Isak og Jakobs Gud. I want to challenge the world Og jeg utfordrer verden derfor. that it's important At det er vesentlig for Israel for Israel to stand undivided, å stå og ikke være adskilt. sovereign from any foreign rule. Og at de holder seg utenfor noen sånn utenforliggende regler. Listen, Israel's not perfect. Believe me, I live there. I know. Israel er på ingen måte
måte fullkomment. Tro meg, for jeg bor der. But it deserves to stand. Amen? Men det fortjener å bli stående. This morning, Denne formiddagen. what can a young man like myself Hva kan da en ung mann som meg teach? undervise? Wonderful, Flotte, nydelige, successful, suksessfulle, intelligent intelligente people mennesker. like yourselves this morning. Som dere som her I I don't formiddag. have much to teach you because most of you are much smarter than me. Jeg har jo ikke mye jeg kan si til dere. De fleste av dere mye smartere enn But meg. today, Men I dag I can invite you into my life så kan jeg invitere deg inn I mitt liv. to give you one more purpose For å gi deg en grunn til to live, å leve. one more purpose Enda en grunn to defend, til å forsvare. one more reason Enda en to årsak fight. til å kjempe. See, in Zechariah 12, Du skjønner at I Zakaria God kapittel 12 describes Israel så beskriver Gud as a Israel cup of trembling. som A cup of trembling, a cup that shakes. en kopp som rystes. Tomleskål. Jeg har aldri hørt om. Ja. It's a big word. Tomleskål. Yeah. All right. Never heard Norwegian word. Yeah. We'll look it up in the dictionary later. Yes. I will. Number two, For det andre, God describes Israel Gud beskriver Israel as a burden stone. som en byrdesten. That is the character of Israel. Dette her Israels karakter. A shaking cup, a cup of trembling, Denne tomleskålen, trembles the world, den som ryster verden, but also the world is burdened by its existence. men også den som blir en byrde ved dens eksistens. That is the identity, that is the DNA of Israel. Dette Israels selve DNA. What do? Hva gjør vi med dette? Do we change that? Skal vi forandre det? No, we don't change it. Nei, vi kan ikke det. Because God made the DNA of Israel For det Gud som har laget To be a cup of Israels trembling, DNA til å være denne to be tomleskålen, a burden. for å være denne on the byrden nations. for nasjonene. So what do? Så hva gjør vi I da? want to show you. La meg vise deg. When no one takes action, Når ingen handler, the evil from within takes over. så det onde som tar over. When we place ourselves Når vi plasserer oss as selv watchmen on the wall, som vaktmenn på we muren, lessen the strike da står vi imot de slagene som and kommer, extend the message of hope a little bit longer. og beskriver et håpets budskap litt What do we lenger. do? Hva gjør vi? We don't change the identity of Israel. Vi endrer ikke Israels identitet. Because God intended it to be a burden. Fordi Gud har tenkt at det skal And a være cup en of byrde. trembling. Og en So tomleskål. what do we do? Så hva gjør vi? We stand up with her. Vi står opp sammen We med henne. fight for its Vi existence. kjemper for dens eksistens. You must counteract Du må gå til motangrep and help tip the balance og hjelpe dem å få en balanse I hele regnskapet om for the du. sake of Zion. For Sions skyld. I was asked once a tough question by a very intellectual man Jeg ble spurt et veldig vanskelig spørsmål av en svært intelligent who person. did not believe in God, or did not believe in the Bible. Han trodde hverken på Gud eller Bibelen. He said, why does God need man to write the Bible? Og han sa, hvorfor I all verden trenger Gud mennesker til å skrive Bibelen? Can't he just himself write it Kunne han ikke ha skrevet det selv da? and give it to man? Og så gitt det til mennesken? It's a good question. Det et særdeles godt spørsmål. When he asked me this, I said, Lord, I need your wisdom right now. Og jeg sa, Herre, nå trenger jeg din visdom med en gang. This question I was asked in a debate in something like this in front of people. For jeg fikk dette spørsmålet I en åpen debatt sånn som dette her, foran en hel haug av mennesker. I said, Lord, I need you. I don't want to look like I'm dumb this morning. Og jeg sa, Herre, nå trenger jeg deg. Jeg vil ikke se dum ut foran alle disse menneskene. Here's my response. Så her mitt svar. And it's not me, trust me. Og det her ikke noe Only jeg har fra God meg can selv. Det var answer bare this. Gud som kan svare dette. I said, well, yes. Jeg sa, vel ja. God is able to write it. Gud jo I stand til å skrive det He hvis han doesn't vil. need me or you. Han trenger hverken deg eller meg. He doesn't need man. Han trenger ikke menneske. But see, he wants us to be a part Men du skjønner, han vil at vi skal være of en his del creation. av hans skapelse. He wants us to be part of his big plan. Han vil at vi skal være en del av hans store plan. He wants us to be part of the past, Han vil at vi skal være en del av hans of the fortid, present, av nåtiden and of the og future. fremtiden. That is how Det sånn. I answer your question. Jeg vil svare ditt spørsmål. Du hørte her et utdrag av talen som pastor Stephen Corey holdt under vår sommerkonferanse I Kristiansand tidligere I år. Han ble tolket av pastor Erik Jensen. Jeg, Dag Øyvind Juliussen, takker for følget og ønsker deg Guds rike velsignelse. Ha det godt.